Da er jeg klar for å pakke ned teltet. Har inntatt venterommet på Finse og fått i teltstenge. Nå skal Arctic Beddinga klargjøres, så er jeg klar for første natta på Finse og til å krysse Hardangervidda helt alene. Første soloturen. Sånn ser morgenen på Finse ut. Nå skal teltet pakkes, så er målet for første etappen å komme litt forbi Fagerheim. Nå har jeg hverken sikt eller stikke å følge, men jeg er inne i et trygt terreng og kan derfor fortsette med GPS. Tungt, men det er fint. Det er 28 minus ute. Forhåpentligvis siste natt og et kaldt telt.